Hei sann alle sammen, gutter og jenter. I dag har jeg med en spesiell gjest. Han heter Christian Hessen. Jeg ble inspirert av barten hans, så jeg prøvde å gro inn selv. Neida, det stemmer ikke. Mye oppmerksomhet rundt den jævla barten min for tida. Og nå i dag tenkte jeg skulle fortelle hvorfor jeg har bart. Når jeg var i LA, så som dere har sett på den tidligere videoen, så var jeg jo på Venice Beach hver dag. Og tæna. Og da så jeg en skamfrikke bodyguard. Nei, det heter ikke bodyguard. Lifeguard heter det. De som redder folk som drukner og sånt. Og han var jo skikkelig veltrent, og den frekke barten så gikk ut den old school bodybuilderen, så bare... It's time to grow some stash. Mustache. Nok snakk om bart. Har du noe du har på hjertet, Christian? Nei. Hva skal vi trene i dag? Har ikke penning. Tenkte vi skulle trene skuldre. Ja, det er bra. Kan gjøre litt sånt da, så kan du være med. Sannheten er at han egentlig spurte bart, fordi at... Ikke sant. Jo, og så har jeg jo en grunn til. Ja, det må du si. Ja, og liksom en av hovedgrunnene nå, jeg har to hovedgrunner, det var den lifeguarden, og så den andre, er at jeg har hatt veldig mye sånn en meningsmåling på Instagram, om folk synes jeg skal ha det eller ikke. Når folk sier jeg ikke skal gjøre en ting, så gjør jeg det. Jeg føler jeg har en sånn fransk... Jeg har en sånn mellomom her. Du har sånn fyldige. Ja, Bart-video. Vi er på vei til Storo-senteret. Vi skal trene på Sats Storo. En sats som jeg faktisk er veldig glad i. Favoritten min om dagene er selvfølgelig Sats... Nei, jeg vil ikke si det, fordi at da kommer folk og fyller opp senteret. Fordi at det er så bra. Jeg pleier å være på sånne satser, så ikke det er så mye folk. Og den satsen vi pleier mest å gå på, der er det nesten ikke folk. Og så er det ganske genial plass. For det er gratis parkering. Så ikke spør meg hvor det er, for jeg kommer aldri til å fortelle det. Men jeg kan fortelle Storo, der er det faktisk god gratis parkering. Det kan jo være inneparkering også, så der kan det også være godt denne, for der er jeg ikke så ofte. Det er jævlig lang tid det går. Selv om jeg snakker veldig mye nå, så klipper jeg og sånt. Så ikke alt blir med. Jeg tar ikke med dette. Jeg tar ikke med. Dette er liksom som jeg sier nå. Jeg har litt lyst til å snakke om treningsmetoder og treningsforskning og den biten der. For nå ser jeg så ekstremt mye folk som... Det er så mye forskning rundt omkring at du skal gjøre ditt, du skal gjøre datt. Og finne opp navn på at den heter ditt og den heter datt. Jeg kjenner bare å bli helt ør i hodet. At det er så mye informasjon rundt til spesielt unge som skal begynne å trene. At du må gjøre det for å klare å bygge det, eller bli sterk i det, eller et eller annet. Oppnå det. Det er så ekstremt mye fokus på det, at det blir helt... Så mitt beste tips til, selvfølgelig, du skal jo trene skikkelig. Men... Bare trene og ha det gøy. Ikke se for mye på sånn forsknings... Sett deg ut. Nei. Kulest er å kjøre av siden av buss, det er å se dypt inn i øynene til den sitter siden av. Ja. Long story short. Det jeg mener da er at... skal du ha muskler, selvfølgelig trene hardt. Men... Det er maten, så... Får muskulatur, det er liksom ikke sånn at ta den biceps, så får du så store biceps. Det er mat som gir deg biceps. Så tren hardt uansett hva muskelgruppa det. Få selvfølgelig nok søvn. Og number one, spis. Og jeg er snart 16 år nå, så jeg holder på med styrketrening, og jeg har prøvd liksom alt. Og det eneste, det er alltid ting som kommer tilbake igjen, det er maten. Jeg har forsket på meg selv at jeg kutter ut og spiser... Jeg spiser dårlig i flere uker. Og så trening akkurat det samme. Du ser at du har ikke den fullheten, og du klarer ikke å bygge muskler på samme måte.
Han sier noe der, tror sikkert at jeg står og kjefter på deg eller noe sånt. Nei, det må jeg gjøre. Skal se om det blir flau. Ja, så det jeg skulle frem til er mat til number one. Skal du ha store biceps? Spis. Stor rev? Spis. Eller hva synes du, Kristian? Vil du komme med noe input? Jeg føler det innover, jeg. Altså, Kristian har jo trent hele livet sitt her nå. Fotball, kampsport, styrketrening. Så han vet jo det her nå, at hvis ikke du spiser, så får du jævlig dårlig treningsøkt. Samme hvordan du trener. Lite resultater, og du har mindre energi på trening. Nei, men samme er det med skade og sånt også. Det kan komme fortere selvfølgelig hvis ikke du spiser rett, har et godt kosthold. Går kroppen din hele tiden og lengter etter næring sant, og sånne ting, så er det større sjanse for at ledd og alt blir svekket. Og så, jeg skal ikke nevne navn og sånt. Jeg selvfølgelig kan kose meg med drittmat selv. McDonalds er jeg veldig glad i. I dag skal jeg ha pizza. I dag er lørdag forresten. Jeg skal ha pizza, tenkte jeg. Men sånt, jeg ser folk i off-season. Folk som stiller atleter. Nå snakker jeg om atleter, ikke Ola Nordmann. Atleter. Så sier jeg liksom, nå er jeg 2000. Det er en tirsdag. Jeg har 2000 kalorier igjen, så da tar jeg meg en grandiosa. Sånn er det løgnastikk, så selvfølgelig er du på en lørdag, og du har hatt alle måltidene dine. Selvfølgelig kan du kose deg med noe godt. Jeg sier ikke det at folk ikke skal spise hva de vil og sånt, men når du er i en hverdag, og du driver og teller kalorier, og du skal fylle opp makroen din, liksom, så 2000 kroner, ja, 2000 kalorier for en pizza, det telles ikke. Det er bare teit. Det som skjer med kroppen, selvfølgelig, han får jo energi av det dritet. Men det som gjør at han skaper veldig mye inflammasjoner rundt i kroppen, fordi at det er mye tilsetningsstoffer og mye feil fett, mye feil karbohydrater fra dårlige kilder, som skaper inflammasjoner, som igjen gjør at du får dårlig opptak av næring og makro, sånn som protein, fett og karbohydrater. Så kos dere i helgene, men i ukedagene så synes jeg sånn at alle kan ha det litt sånn strikt, at de får makroen sin fra naturlige kilder. Da ses vi på trening. What's up, YouTube? Storosenteret. Det er en kul treningsplass, men fy faen så mye folk. Det var stappfullt. Nei, aldri mer, i hvert fall ikke på en lørdag. Fysj. Så det var no-go. Hvis han fikk pump, så er vi skaller jo i hverandre her. Hva skal vi nå? Spise mat. Ja, vi kan kjøre bort her nå. Bondpris. Vet du fra Haugesund når du sier bondpris? Hvor? Her er bondpris. Bondpris. Ja, som dere ser så har jeg en aftershake. Post-workout shake. Som de fleste av dere vet, så har jeg oppi den ris, banan og eggevite. Og en scoop ISO whey. Det har jeg alltid gitt i trening. Da fyller jeg opp lagrene mine kjapt. Med både fast carbs, slow carbs, fast protein, slow protein. Og så med en gang jeg kommer hjem, så spiser jeg et måltid til. Nå får jeg gains. Legger det ikke rett i bicepsen. Heisan, YouTube! Du er tilbake. Ble tatt tak i.
Kylling og ris med et eller annet Kung Kam Pao. Likte dere videoen, så trykk på like. Og følger dere meg ikke, så trykk følg. Det er ikke følge heter. Hva det heter når du skal følge folk på YouTube? Subscribe! Han som ikke har YouTube-kanal kan det. Great, subscribe and like. See you later.